Ja, da er gleden å ønske dere alle sammen hjertelig velkommen til dagens bokkafé, som dreier seg om et veldig alvorlig tema. Alkohol, arbeidsliv, er lik sant, spørsmålstegn. Og derav dagens servering. Det er en bok som er redigert blant annet av Hildegund Sagmoen, som er førsteamanuensis her på UiS i rusforskning, og som skal få presentere boken. I tillegg har vi fått med oss to veldig velkvalifiserte, men veldig ulike kommentatorer, som er Sverre Nesvåg, som mange av dere sikkert kjenner, som vi også har en lang erfaring som rusforskning, fra rusforskning her fra regionen, og som er leder for Regional kompetansesenter for rusforskning i Helse Vest, KFO. Og i tillegg, en av de mobiliserende objektene i denne boken, skuespiller og artist Espen Hala. Ikke mindre spent på hva han har å si om å være med i et sånt prosjekt som dette. Så jeg går til Hildegund Sagmoen, vær så god. Tusen takk. Da er jeg på lyd, ja. Jeg har lyst til å begynne med å si skål. Alle sammen, har dere noe i glassene? Det er lanseringsseminar. Skål! Vi har i alle fall boblene. Men vi har ikke alkoholen. Tro hva det betyr. Noe betyr det faktisk. Og det er litt av det vi har holdt på å jobbe med. Hva sånne ting som alkohol betyr i arbeidslivssammenheng. Og dette er jo en arbeidslivssammenheng, og jeg forstod det sånn at denne bokkaféen har skjenkebevilgning, så sånn sett så kunne vi hatt noe champagne i glassene med alkohol i. Det hadde blitt en stor diskusjon hvis vi hadde gjort det, og det hadde kanskje blitt det aller beste. Så er vi på jobb, og vi er veldig synlige, så vi tok rett og slett ikke sjansen. Men kanskje debatten vi hadde fått hvis vi hadde gjort det, hadde vært helt ok. Kjekt å se at det er så mange her, selv om det er aldri så nivst, så er det også veldig, veldig hyggeligt. Vi som har jobbet med boka, Sverre har også et kapittel i boka, Espen har et kapittel i boka, sånn at vi er medforfattere også. Vi har jo holdt på med dette temaet veldig lenge og synes det er et fryktelig kjekt og interessant tema. Men til å bli ferdige med en bok og få legge det vekk er nesten enda deiligere. Bakgrunnen for denne boka er at vi både fra Korus Stavanger og fra Universitetet i Stavanger, fra Korfor, Helse Vest, der Sverre er, fra IRIS, fra Akan, fra SIRUS, som ligger i Oslo, og fra Folkehelsa, som også er i Oslo, så har vi i mange år vært opptatt av arbeidsliv og alkoholbruk eller rusbruk. Men så har det ikke vært noe samlet, ingen av disse studiene som har vært gjort har vært samlet, og det var det vi hadde lyst å gjøre noe med. I tillegg så er jo dette et internasjonalt tema, og vi har et kapittel som tar for seg den internasjonale kulturen. Bente og meg, Bente, hvor er du henne? Der er du. Vi har tatt for oss å redigere denne boka. Og Bente er tilsatt på Korus Vest, og jeg har også vært der i en bistilling, i tillegg til, som Helge Ole sa, så er jeg ansatt her på universitetet. Og dessuten så har vi som forsker på rusproblematikk her i distriktet i mange, mange år, siden 2004, har vi funnet ut at det var samlet oss i en organisasjon eller i en sånn, et samarbeidsforum som vi kaller for STARUS, Stavangergruppen for rusmiddelforskning. Og det er vel her vi har vært egentlig mest opptatt av arbeidsliv og rustrygg vi kan dra til å si. Og vi har i tillegg til at vi var opptatt av dette temaet, så har vi også alle vært veldig opptatt av å ha kontakt med de det angår, både praksis og folk som drikker enten problematisk eller drikker ganske deiligt. Korus Vest. Det er jo veldig lenge det, ellers hadde vi ikke holdt på. Hadde vi vel? Nei. Korus Vest Stavanger driver fra oppdrag av Helsedirektoratet, og de holder på med mange ting. De utvikler ruspolitiske handlingsplaner, de jobber med kartlegginger, de driver med forebyggingsstrategier og samhandling og dokumentasjon og noe forskning. Og inntil nylig var de også spisskompetanseområdet for rusarbeidsliv. Det er de ikke lenger, fordi at de har klart å sette på dagsorden at det er så et viktig felt, at Helsedirektoratet har nå bestemt at det må alle spisskompetanseområdene i Norge ta seg av. Så derfor så er det noe som er alle sitt ansvar fra nå av. Her på universitetet så har vi et programområde for samfunnsvitenskapelig rusforskning, der arbeidsliv og rus er et av feltene, og brukermedvirkning er også sentralt inne der. Hvorfor, der Sverre leder,
driver med forskning og fagutvikling, nettverksbygging og undervisning på rusfeltet. Og mange av forskningsprosjektene deres skjer også i veldig nær kontakt med brukere og med praksis. Og så har vi hatt kontakt med Akan, og Akan kjenner dere vel gjerne til, de fleste sitter representanter som i alle fall kjenner til det her. Men det er arbeidslivets komité mot alkoholisme og narkomani, nei, arbeidslivets kompetansesenter mot alkoholisme og narkomani. Og de har vi også jobbet tett med i denne boken, og det er flere av forfatterne som jobber der. Og dessuten så har vi har mange vitenskapelige kapitler, og de har vi satt inn i et praktisk perspektiv. Og det betyr at vi henter historier fra det virkelige livet, ett fra et statligt aksjeselskap, en historie fra en leder, og en historie fra en som har egen erfaring med at alkoholbruken ble et tema på jobben, som er deg, Espen, så du skal få komme tilbake til. Og bakgrunnen for dette er at vi er klar over at kunnskap er mye forskjellig. Kunnskap er ikke bare vitenskap, selv om vi jobber på et universitet. Kunnskap bygger både på veldig harde, objektive virkeligheter som vi kan måle eller vega eller på et eller annet vis er veldig konkret. Men så bygger også virkeligheten, handler også om hva vi tenker, hva vi føler, hvordan vi har det. Og også den type virkelighet er det viktig å få kunnskap om. Så derfor så har vi i denne boken lagt vekt på å bygge kunnskap på forskjellige typer virkelighetskilder. Og vi har nok lagt mer vekt på de virkelighetskildene som er subjektive enn vanligvis i vitenskapelig litteratur. Og vi har også hatt en slagside i forhold til kvinner. Det er flere studier som omhandler kvinner, selv om det heller ikke er vanlig. Så jeg vil si at i boken nå så har vi to slagsider, kvinner og kvalitativ forskning, og det har vi gjort veldig bevisst, fordi at det er bare for å balansere litt av den ubalansen som er. For å få tak i disse praktiske historiene, så har Silje Lill Rimstad, som sitter der nede, intervjuet sammen med Bente på noen og Alena på noen, disse fra Avinor, som har drevet, altså det der statlige aksjeselskapet. De har drevet med ruspolitikk, ruspolicy og en håndtering av rusproblematikk i arbeidslivet på en måte som gjør at de er veldig interessante å få erfaringer ifra. Så har Silje også intervjuet en leder av en bedrift som har håndtert, eller ikke håndtert, det ofte så gjør en både klokt og gale når en skal håndtere rusproblematikk, så det er et litt vanskelig tema å snakke om. Og så har hun intervjuet, og så har hun intervjuet deg, Espen. Og det er du som har gitt titel til boka. På en litt annen måte har du sagt det. Men du stilte altså spørsmålet til oss om, til Silje rettere sagt. Hva tid ble egentlig arbeidsliv og alkohol sant? Ja, jeg heter Espen Hana og er skuespiller på teatret i Stavanger. Og for tiden i permisjon og er frilans skuespiller, men skal tilbake på teater igjen i over nyttår. Det var den praktiske biten. Jeg har havnet litt i denne posisjonen, egentlig litt som ved tilfeldigheter, for at jeg var på et lignende sted på Statoil og skulle snakke og svare på noen spørsmål for Akan, et seminar for Akan, og så satt jeg i salen og så skulle jeg vente at jeg skulle komme opp, og så var det en fyr som skulle stille meg to spørsmål som jeg skulle svare på, så skulle jeg gå ned igjen. Og i det han introduserer meg, så sier han, ja, og så skal vi få et foredrag av Espen Hana, det kommer til å ta cirka en time. Og det skjønte jeg var på vei opp på scenen, at oi, jeg skal snakke en time om rus, og det kom litt brått på meg for å si det sånn. Men det gjorde jeg, og jeg fortalte min historie, og det er på en måte det jeg har bidratt med. Det er jo Silje som har skrevet. Jeg er jo ikke forfatter i den forstand i boken her, men et intervjuobjekt. Men jeg stilte spørsmålet, eller stilte meg selv spørsmålet, er vel kanskje riktigere å si, hvorfor jeg satte likhetstegn med alkohol og arbeidsliv. Og for meg var det en jeg er nå tørrlagt alkoholiker og har vært tørrlagt i snart 10 år. Det var en eskalerende ting med min drikking som det normalt sett pleier å være også. Men noe av grunnen til
at det gikk så fort med meg, tror jeg, var mye av at jeg jobbet på steder hvor alkohol var på en måte sneget litt inn bakveier. Altså på teateret så har man premierefester, man går ut og har første publikumspils, man har applauspils. Jeg var omgitt av på en måte ganske mange muligheter til å dyrke min svake karakter, for å si det sånn. Og det er et sitat egentlig det der, men jeg har hatt mye glede av min svake karakter også. Det er den skuespiller som sagt noen ganger, sånn at jeg er på en måte... Men det som skjedde var jo at jeg jobbet også som barpianist i perioder når jeg studerte, og fikk ofte øl på scenen min når jeg satt og spilte. Men altså, for 10 år siden, så var jeg ansatt på Rogaland Teater. Og i bodegaen, som jeg kalte garderoben vår på Rogaland Teater, der hadde vi kjøleskap med øl. Vi hadde en flaske som hang i taket, som vi kalte for seremoniflaske, som var fylt opp med gammeldansk. Og noen ganger, i noen konstellasjoner i garderobene på Rogaland Teater, så gikk det helt fint. For dette... Mange, og kanskje de aller fleste, kan jo drikke normalt og innenfor akseptable grenser. Men når jeg kommer fra der jeg kom fra med mine, hva skal jeg si, min arv og belastninger, så har jeg på en måte var jeg utstyrt med min svake karakter. Og da var tilgjengeligheten alt for lett for meg. Sånn at det, i lange perioder så hadde jeg veldig tette skott, moralske skott, som sa at jeg drikker ikke før forestilling, jeg drikker ikke før prøver. Men det er klart, når du omgir deg på en arbeidsplass hvor det er på en måte, der er en bar, der er et kjøleskap med kald pils i garderoben, fordi at det skal man ha etter en forestilling og sånt, så var veien for meg veldig enkel til å ta den før prøve. Hvis jeg var litt uggen før forestillingen, så ble det mer og mer og mer. Det høres jo veldig bombastisk ut å si at det er ingen bedrifter bør ha alkohol i omløp, men jeg har tenkt på det i etterkant. Etter jeg sluttet å drikke, så merker jeg jo på mange måter at jeg er plutselig havnet utenfor klubben og det gode selskapet på mange måter. For folk synes det er, altså jeg tror det er rarere for de som drikker fremdeles enn det er for meg å omgås. Fordi at det er som om, jeg skal ikke si det er et drikkepress, men der er den mekanismen som gjør at jeg er en annen person enn den jeg var når jeg kunne drikke med kollegaene mine på jobben. Og det føles noen ganger litt ubehageligt å på en måte si nei, jeg drikker ikke lenger. Og du blir på en måte litt stigmatisert av det. Ja, og det er grunnen til at jeg sitter her nå. Og det er jo noe, jeg har jo også underholdt veldig mye på eventer rundt omkring, på julebord og på firmafester og sånne ting. Så det. Og jeg har jo sett mye ting som jeg ikke synes er en bra ting. At det er ting som virker... Jeg hørte en historie, jeg vet ikke om det er... om den er sann, men det var en som fortalte meg som hadde spilt på et julebord, hvor den stilleste mannen i firma, revisor X, som aldri sa et ord og sånn, hadde brukt opp alle bongene sine på julebordet. Og bare tatt den helt ut og danst med sjefen og gjort tilnærmelser både til den ene og den andre. Og det ble så sterkt for vedkommende at han klarte ikke bedre det, at han måtte si opp jobben sin selv, for han klarte ikke å på en måte omgå og takle det, den skammen det var for han. Jeg kan bare snakke for meg selv, og at jeg mener for min del så henger min alkoholhistorie veldig mye mer til tilgjengeligheten. Det var alt for lett. Det var for lett å komme til det, og det var for en måte, det har sneget seg inn for mange grunner til å drikke i arbeidssammenhengen for min del. Og i min bransje ikke minst. Og egentlig også, jeg har en kone som jobber i utelivsbransjen,
riktig nok nå på kontorbasis, men har vært mye i utelivsbransjen. Og der ser jeg også nå, med de voksne brillene mine som jeg har fått etter hvert, er jo at der også er det jo en veldig sånn altså det er veldig vanlig. Folk sitter igjen etter jobb, men drikker på, sitter igjen, og gjerne på kaféene stengte, kokkene sitter igjen, og har fester til langt på nett og sånn. Og det er ikke bra, synes jeg, altså. Jeg synes man skal i hvert fall ha en diskusjon på hva som er lov og ikke lov. Og det som gjorde på en måte at Hanne Tømta, i mitt tilfelle da, så ble jeg tatt på fersk gjerning. Fordi at jeg hadde begynt lørdagen til frokost etter en fest, og var nede og spilte på en jazzklubb i byen her, og skulle opp og spille teater på kvelden, og hadde drukket hele dagen. Og da ble jeg tatt. Altså, kollegaene mine sa ifra, jeg var full på jobben, jeg ble tatt inn på kontoret til Hanne Tømta, og sa at hvis du har tenkt å jobbe her som skuespiller, vi vil gjerne ha deg i denne stillingen. Hvis du har tenkt å bli her, så må du slutte å drikke. Vi vil hjelpe deg, vi vil sende deg til Akan, du skal få hjelp av psykolog, du skal få sånn. Og så jeg skrev en kontrakt med Rogaland Teater som sa at i de tre neste årene så skal jeg ikke drikke alkohol. Og det var en superstreng kontrakt som jeg tror ikke Akan helt var enig i at han kunne være så strenge, men for meg var det veldig bra. I den kontrakten sto det at hvis jeg drikker på jobb, på fritider, noen ser meg drikke, noen hører at jeg tenker øl, så får jeg sparken. Om jeg hadde fått det, det vet jeg ikke helt. Men uansett, det var en veldig klar tale fra min sjef, så at sånn er det. Dette er firmaets holdning. Ja. Og det etterlyste, og det burde det vært mye klarere linjer på, mye tidligere på teateret. Som var min arbeidsplass, at man sier, sånn er det, det er ikke lov å ha kjøleskap i garderoben, man kan ikke ha brennevin hengende i taket i en flaske på garderoben, det går ikke. Sånn er det ikke. Sånn sett er det kanskje, det er klart at jeg tror ikke at de har sånn på Statoil, at det er et problem. At de har i garderoben kjøleskap med øl og en gammeldansk ferske hengende i taget. Men jeg tror det handler litt om holdningen til det, tror jeg. Og det er vel det jeg kan bidra med å si om nå. Er det noe som dere spør om, så kan de få lov til å spørre meg om noe hvis de vil det. Nei, jeg synes du har skremt bort alle spørsmål. Ja, jeg har det. Ingen? Skal jeg danse litt for dere? Nei, ja, jeg vet ikke hvor lang tid jeg har brukt deg, men vi kan komme tilbake med spørsmål ja, på slutt også. Ja, det kan vi gjøre. Fint, takk skal du ha, Espen. Jeg har jobbet med tematikken omkring arbeidsliv og alkoholproblematikk siden jeg begynte på Rogaland A-senter og jobbet der i en forskningsstilling i 1987. Herregud. Unnskyld. Og grunnen til det var at den gangen var rett og slett utgangspunktet at de som jobbet innenfor det mer profesjonaliserte hjelpeapparatet eller behandlingsapparatet i forhold til alkoholproblematikk, forsto at det var bare en liten flik av den totale problematikken som kom via de vanlige kanalene inn til behandlingssystemet. Og at en av de arenene der du virkelig kan tenke deg at folk som begynner å slite med rusproblemer raskere kunne få hjelp, var nettopp arbeidslivet. Og kan vi spørre oss hvorfor det? Hvorfor er det sånn? Og det første jeg sier om det er jo det at arbeidslivet har gjennomgått en forandring som er ganske formidabel, og i forhold til dette med alkohol. I den forstand at vi har blitt tørrere og tørrere inni kjernen av arbeidet, i de aller fleste delene av arbeidslivet, både i Norge og internasjonalt. Det er faktisk ikke sånn at det drikkes i lunsjen i internasjonalt arbeidsliv lenger. Det gjør det i veldig liten grad. Jeg sier det eneste gangen de drikker i lunsjen, for eksempel i dansk arbeidsliv, det er når de har nordmenn på besøk. Ikke en gang, men de vil ikke skuffe nordmenn når de kommer på besøk over at det liksom opprettholder myten. Og dette at
alkohol og arbeidsliv er ikke sant i kjernen av arbeidet. Det har nok hatt nok lenge den konsekvensen at vi trodde at dermed hadde vi gått opp disse grensene som Espen snakker om, og gjort det klart for hva som var greit og ikke var greit på de fleste arbeidsplasser, de fleste bransjer. Og så var det i noen bransjer der det åpenbart hang igjen, nettopp fordi at typen av arbeid var sånn at det la til rette for at du kunne få alkoholen veldig tilgjengelig tett opp til arbeidet. For eksempel inn i garderoben, eller etter deadline i en avis, eller i den typen situasjoner. Samtidig så er det nettopp det vi har sett, det vi har holdt på å dreve forskning innenfor dette feltet, at alkohol har jo nettopp blitt ekstremt tilgjengelig i arbeidet, fordi arbeidslivet forandrer seg i så stor grad. For når arbeidslivet blir ikke lenger etablerer veldig klare grenser mellom hva som er arbeid og hva som er fritid, så oppstår det en veldig utydelig store zone som alkoholen har kommet veldig sterkt inn i. På mange måter så kan vi nesten si det at det fordi denne arena, disse arenaene vi nå snakker om er nye, så vet vi ikke helt hvordan vi skal opptre i dem. Ofte er det jo sånn at hvis vi skal ha en fest, og skal invitere ukjente folk, venners venner, for eksempel fest, så vet jo alle at alkohol er det beste virkemiddel du kan bruke for å få festen i gang. Og denne forestillingen om at alkohol er icebreakeren i situasjoner som ikke helt har innarbeidet sosialiteten i, har jo antagelig gjort at nettopp denne gråstolen mellom arbeid og fritid har blitt så veldig, mest sagt, alkoholen har flømmet inn i de situasjonene. Kollegialitet er i det hele tatt en veldig ny konstruksjon i norsk arbeidsliv. Før hadde en arbeidskamerat, nå har en kollega. Og før så var en sammen om å gjøre arbeidet, nå er en sammen om pokker nesten hva som helst. Og det betyr jo altså at en må være vant med å kunne forholde seg til hverandre på mange andre måter enn det at en bare jobber sammen. Og med en gang det blir sånn, så blir vi, får vi krav på oss til hvordan vi skal opptre i slike situasjoner, som vi tenker, her må vi lære noe av tilstøtende situasjoner. Og det som jo er veldig typisk for den norske drikkekulturen, det er at vi har plassert den imellom alt som er i midten av noe. Alt som er, før var det sånn, og så holder vi på sånn, og etterpå kommer noe annet. Før er det, først er det yrke, så er det lørdagskveld, så er det helg. Og inni der drikker vi. Først er bare med barn, og så er vi ungdom og drikker vi, og så blir vi voksne, og så slutter vi. Eller alle mulige slags sånne grunn, som ofte omtales som liminale faser. Og i så måte så framstår denne zonen mellom hva som er arbeid, kjernearbeid, og hva som er fritid, som en type liminal zone, der alkoholen har en veldig stor plass. Tilgjengeligheten er dermed ikke bare et spørsmål om den fysiske tilgjengeligheten, men i veldig stor grad også snakker om den sosiale eller kulturelle tilgjengeligheten. Altså at man har gjort alkoholen til noe som hører såkalt naturlig hjemme der, det er jo et merkelig ord, for natur kan vi ikke bare snakke om, det må vel i tilfelle være kultur. Så den hører kulturlikt hjemme der. Og på hva måte hører han da hjemme der? Ja, det som er veldig påfallende med alkoholbruk, er ikke egentlig så veldig annerledes enn fra en rekke andre aktiviteter vi holder på med. Det er jo nettopp at gevinsten, den opplevde gevinsten vi holder på med, det opptrer samtidig med risikoen. Det er ikke sånn at det, enten så er det helt greit, eller så er det livsfarlig. Ofte så ser man at det blandingsforholdet mellom at det er helt greit og at det er livsfarlig, det er ganske utydelig og vanskelig å håndtere. Mange ganger så ser vi gjerne at vi vil organisere oss på en sånn måte at det er veldig ufarlig i begynnelsen, så blir det farligere og farligere ute med festen, så etter hvert det går. Et julebord er jo på mange måter en studie i hvordan alkoholen får stadig større innflytelse på hvordan festen arter seg. Og det betyr at det før i verden så sa hun gjerne at nå går de gamle hjem, men det er de gamle som blir, det er ungdom som går hjem. Men denne tanken om at du må liksom håndtere denne her gevinst og risiko samtidig, det er en kjempetrøblete side i den saken. Og den opplevelsen av at noe både gir gevinst og samtidig er risikabelt, den vil jo en hver enkel person ansatt ha opplevet for seg en egen del, men så vil også en arbeidskultur, en arbeidsfellesskap, ha den samme måten å klare og må klare å håndtere denne dobbeltheten. Når jeg har jobbet med mange bedrifter omkring det å utforme en ruspolitikk, så har jeg kost meg med å forlange at den første setningen som skal stå i ruspolitikken, det er følgende. Alkohol har til alle tider vært en kilde til glede, opplevelse og fellesskap. Bedriften ønsker å fremme en bruk av alkohol som styrker disse sidene ved bruken.
Den setningen er den mest provoserende setningen du kan introdusere i en ruspolitikk. Hvorfor da? Fordi med en gang vi skal begynne å snakke om alkohol som et uttalt tema, så bikker vi totalt over i å snakke bare og tenke om at ja, men det er jo så farlig, eller det er så risikabelt. Og det er helt sant. Det er et nifse, og som jeg i denne boken tror jeg har brukt veldig mye energi på å få fram, det er at det fordi om de risikable og kjempetrøblete sidene ved alkoholbruken åpenbart er også en side ved dette temaet, så opprettholdes opplevelsen av at alkoholen i tilknytning til disse situasjonene, i tilknytning til arbeidslivet, har sterke positive funksjoner. Funksjonaliteten i alkoholen er uomtvistelig. I så måte så ligner det altså på ganske mange andre ting vi holder på med der vi henter ut gevinst, og så vet vi det er farlig samtidig. Og det er den balansen en må klare å håndtere. Og det som Espen sier, som jeg tror er kjempeviktig, det er at den store utfordringen for norske arbeidsplasser er for så vidt ikke å bli klar over at ansatte kan få alvorlige alkoholproblemer, og de må håndteres. Men det er hvordan i all verden skal de klare å etablere en alkoholkultur eller en arbeidskultur som håndterer denne balansegangen mellom hva tid det er greit og hva tid det ikke er greit i det hele tatt. Og den som ikke tar det opp som et spesifikt tema, den kan ikke håndtere det. Det kan aldri håndteres som en slags sånn uuttalt sosialisering. Og litt av poenget med denne boka må vel rett og slett nettopp være å bidra til at det blir helt greit å ta den diskusjonen om hvor denne balansen skal ligge. En side ved den balansen som jeg har vært spesielt opptatt av, det er jo nettopp at alkohol i vår kultur, og egentlig over hele verden, har hatt en veldig sterk sånn integrerende funksjon i forhold til fellesskap. Det er sånn som du sier, Espen, at når du da slutter å drikke, så blir det rett og slett trøblete med hvilken relasjon du skal ha til et fellesskap der alkoholen ellers har en stor betydning for integrasjonen. Og på mange måter så er jo det, har jo det, når jeg jobber på IRES, så hadde vi en gang et stand på en av oljemessene. Og så hadde vi skrevet en svær plakat, og direktøren på IRES holdt på å få dånedippen over hva vi hadde skrevet. Og der stod det, are your company alcohol dependent? Og det vi mente med det er, har dere nå latt funksjonaliteten som alkoholen har i veldig mange sammenhenger bli så sterk at dere rett og slett ikke helt vet hvordan dere skulle håndtert det uten? På samme måte som en bedrift må tenke om det, så må selvfølgelig et arbeidsfellesskap tenke om det. Er det sånn at vi nå har gitt alkoholen en rolle i vårt arbeidsfellesskap som er av en sånn karakter at vi kan ikke håndtere at Espen har sluttet å drikke? Det er, opplever jeg i tilfellet være som et uttrykk for en alkoholavhengig fellesskap. Og dermed så blir det at noen ikke drikker, eller slutter å drikke, en fantastisk utfordring på det fellesskapets måte å tenke omkring hva rolle de ønsker at alkoholen skal spille. For skal du hente ut gevinsten av noe, så kan du ikke selvfølgelig gjøre det på en sånn måte at du ekskluderer alle som ikke gjør det på den rette måten. Enten de nå drikker for mye, eller på feil måte, eller ikke i det hele tatt. Og en av de tingene som jeg tror vi ser, ikke bare gjelder for arbeidslivet, men som på mange måter gjelder for veldig mye av vår kulturutvikling i det hele, er at etter hvert som vi alminneliggjør alkoholens rolle i stadig flere sammenhenger og fellesskap, så får vi stadig større problemer med helt å få håndtere hvor stor rolle skal alkohol egentlig spille i dette fellesskapet. Når det ikke lenger blir mulig å tenke seg at du skal se en ishockeykamp uten å samtidig drikke øl, så begynner vi jo å lure på hva pokker de holder på med. Hvis det er noe som en tenker at det må bare være sånn, så kunne jeg tenke meg at det neste trinnet ville jo vært selvfølgelig at hvis alle den type av arrangement var sånn, så kunne vi bare flytte det til arena etter arena. Og så kunne vi bare sagt, vi alminneliggjør alkoholen i en så stor grad, at vi rett og slett ikke til slutt vet hvordan vi skal håndtere alkoholen i det hele tatt i vårt samfunn. Og den diskusjonen er på mange måter ikke et spørsmål om alkoholproblematikk, men om alkoholkultur.
Altså et spørsmål om hva slags type av fellesskapskultur er det vi ønsker oss, samværskulturen vi ønsker oss. Og det vi da på mange måter inviterer til i denne boka, er det vi kunne kalle for en kulturkritikk. Altså en konstruktiv kulturkritikk omkring hvilken rolle ønsker vi at alkohol skal spille i arbeidslivet, og dermed i veldig stor grad også i samfunnet. Takk for meg.